Nå er vi i Vildrosebakken, og vi har tatt med oss noen kvister av en rosa Swaginzovi, som er en kineser, en veldig vakker rose, som er begynt å sette nyper. Og vi skal prøve å vise hva en rose er for noe. For det første blomsten. Den er åpen med 5 kronblad, og så har den masse pollenbærer i midten, i en ring rundt det som er den mottakelige delen av på den hunnlige siden, nemlig arrene. Og arrene går ned under og inn i bunnen av blomsten, og der sitter fruktemnene, det som skal bli til frukt, og frøemnene, det som skal bli til frø. Når disse avblomstrer og frukten modnes, så blir det en nype. Den er ikke helt moden her, men den begynner å bli. Til slutt så blir denne her stor og rød og veldig vakker. Og den tildrekker dyr og også fugler som sprer frøene. Og det som er så finurlig hos rosene er at den kalles for en falsk frukt. Og det falske her består i at det er ikke egentlig frukten vi ser nå, det er blomsterbunnen. Den danner, som hos eple, en saftig del rundt det som er frøene. Og frøene her er egentlig også inni et hardt skall og er nøtter. Så her er det som sikkert mange, ja, i hvert fall da jeg gikk på skolen, så var dette populært blant guttene å hive ned i nakken på genserne til jentene. Lus. Kløpulver kalte vi det. Og disse er fulle av litt stive hår som klør når du får det inn på huden. Men dette er da teknisk sett en nøtt, sånn at det sitter masse nøtter inni frukten som er dannet av blomsterbunnen, og det er blomsterbunnen som blir saftig og kan spises, og som er brukt til syltetøy for eksempel, eller puré. Så dette har rosene, det er ingen andre planter som har akkurat den oppbygningen av frukten. Små nøtter inni en blomsterbunn som blir svulmende og spiselig. Det er en rose.